Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til Energirike-konferansen 2022. Ingebjørg, da er den 21. Energirike-konferansen åpnet. Dere skal la det gå an i to dager. Hvor spennende er dette, Arne? Hvert år er det like spennende, og programmet det begynner vi å lage allerede i begynnelsen av året. Så vi har jo holdt på en god stund med dette her. Og det å si at det så mange deltar, det er jo bare sånn en god følelse. De siste årene, eller i alle fall det siste året, så har det blitt en tradisjon at motvindsgjengen her ute demonstrerer på sitt vis. Men det har jeg forstått på deg at det har ikke du noe særlig imot. Jeg synes det er så viktig at vi her har det meningsutring, skal få si det en mener om de forskjellige tingene som går på energi og industri og det grønne skiftet. Og Energirike, vi er jo veldig for å løfte opp grønn industri og det som går på miljøvern og egentlig alle bransjene. Så når Motvind har sin festival i forbindelse med Energirike-konferansen, synes jeg det er veldig flott. Det er lunsj-tider i Energirike-konferansen. Unnskyld, vi må snakke med fylkesordføreren her. Hva tenker du om at arrangørene av Motvind-festivalen på en måte bruker dette arrangementet til å vise sin misnøye med kraftregimet her til lands? Jeg tenker at det er helt fint. Det er greit å få det perspektivet med og inn. Skal vi lykkes med omleggingen av energisystemet vårt, så må vi også ta hensyn til motkreftene, og vi må gjøre det på en måte som er minst mulig provoserende og mest mulig sammensveisende. Og denne konferansen handler jo også om å se helheten. Da må vi også erkjenne at det er vanskelige avgjørelser en må ta, og at det vil koste med elektrifisering av Norge og verden. Hvordan er stemningen under Energirike-konferansen her i dag? Diskuterer en trivielle spørsmål som strømpris og den slags også, eller? Litt, men jeg synes det er ganske alvorspreget gitt situasjonen i Europa med krigen som henger over oss. Så det preger alle innlegg. Nå er det jo absurde strømpriser, men vi vil nok aldri få gratis strøm igjen. For strømprisene vil jo også drives av det grønne skiftet når alt skal elektrifiseres. Så det er jo noe som vi i Norge må ta inn over oss at vil være fremtiden. Jeg har ikke fått sove flere netter våkne på grunn av dette. Naboene mine har migrene. Jeg har hatt hjertebank. En dag skulle jeg høre på Tina Turner-konsert på TV. Jeg klarte ikke å konsentrere meg, fordi det dunket og sånt. Olje- og energiminister Terje Aasland, hvordan opplever du historiene til deg som er rammet av støy fra vindturbiner og så videre inn i Hervik? Det er klart det berører meg også det, men det er et konsesjonsvedtak som er fattet og som er lovlig. Nå er det NVE sitt miljøtilsyn som går gjennom dette og vurderer da de forholdene som er der. Så det er grunnlaget som er akkurat nå, og så har jeg sagt at jeg vil prøve i det programmet jeg har å treffe noen av de som bor i nærheten der. Så er det folk rundt i hele dette landet som faktisk er plaget av vindkraftverk, men de er dusset ned og oppskrift og rett og slett på å syke ut folk og ødelegge folk, det er det som blir holdt på med nå. Det er sånn psykisk lover og fysisk påkjenning, kjære deg. Komme ut og treffe folk og så høre på dem. Jeg kommer gjerne ut og treffer dere, men når, det kan jeg ikke si noe.